Stortingspresident, ærede representanter. Sarkofag. Årets statsbudsjett inneholdt en post som overraskende nok kunne lede tankene hen til egyptiske pyramider og gravkamre. Før noen kanskje måtte ty til og ile til å google, som det heter i dag, for å finne ut betydningen av ordet. Nå vet nok enda flere hva ordet betyr, og jeg takker myndighetene for omtanken i det hinsidige. Jeg håper at det blir godt polstret, slik at oppholdet blir behagelig. Vi skal jo være der en stund. Med det ønsker dronningen og jeg i levende livet velkommen til oss. Kong Haakon inviterte for første gang stortingsrepresentantene hit i 1906 for et hyggelig årlig avbrekk i høstsesjonen. Middagen markerer et sterkt bånd mellom kongehuset og Norges folkevalgte, og er et av våre høydepunkt gjennom året. For noen av dere er dette siste gangen vi møtes under disse omstendighetene. Neste år er det stortingsvalg, med de frivillige og noen mer ufrivillige utskiftinger det innbærer. Frem til den tid skal dere hver dag utføre det viktige arbeidet som folkets representanter i demokratiets hjerte, som stortingspresidenten minnet oss på ved Stortingets høytidelige åpning. Dere er våre fremste tillitsvalgte fra hele landet, verdidrevne, hardt arbeidende og med stor ansvarsfølelse. Jeg er nok likevel ikke den rette til å snakke om stortingsvalget, siden vi i kongehuset forholder oss temmelig stause om politikken. Jeg sa heller ikke særlig mye under forrige stortingsmiddag. Dere husker kanskje at talen i fjor ble holdt av vikaren. Selv fulgte jeg koronasyk med på skjermen, og jeg syntes han klarte seg riktig så bra. Det er så godt å vite at noen kan steppe inn når det er nødvendig. Jeg vil gjerne berømme kronprinsen for det store arbeidet han har lagt ned det siste året, også på mine vegne. En varm takk går også til kronprinsessen, som til tross for sykdom er hennes viktige innsats i inn- og utland. Og selvsagt slutter dronningen aldri å imponere, særlig på kunst- og kulturfeltet. Hun trenger slett ingen vikar, men klarer seg helt fint på egen hånd. Jeg ville nok gjort en dårlig figur om jeg skulle steppe inn på hennes jaktmarker. Jeg holder meg til elgjakt da. Kongehuset er et team som jobber godt sammen. Og så er vi en familie, med de gleder og utfordringer som vi alle vet kan følge med. I både gode og vanskelige tider forsøker vi å stå sammen og støtte hverandre. Vi er takknemlige for all den varmende omtanken som har blitt vist oss gjennom dette spesielle og krevende året. Helt fra jeg i februar måtte fraktes hjem på flybåren sykeløgre. Av og til er livet rett og slett veldig vanskelig. Det er noe alle kan oppleve, også vår familie. Når mennesker vi er glad i ikke har det bra, smetter det dem som står rundt. Vi prøver så godt vi kan å ta vare på hverandre, og i kveld sender vi en ekstra varm tanke til alle som har det vondt. Heldigvis har alle vi har lagt bak oss først og fremst vært fylt av hyggelige begivenheter. Hele fire ganger har vi hatt statsbesøk med påtagelser ute på Slottsplassen. Men da Tanzania kom i februar, var snøføyka så kraftig at vi måtte invitere gjestene våre til mottagelsesseremoni inne i varmen.
Og så har vi selvsagt vært på fylkestur. Noe av det hyggeligste vi gjør. I år besøkte vi både Agder og Rogaland på en minnerik reise med kongeskipet langs kysten. Når dronningen og jeg og kronprinsparet blir invitert inn i varmen rundt om i Norge, blir vi hvert år slått av hengivenheten folk over hele landet viser til sitt lokalmiljø. Landet vårt er et stort lappeteppe av folks kjærlighet til hjemstedet, befolket av mennesker som trives der de bor, og som stiller opp for hverandre. Vi prøver å komme oss rundt og besøkes i alle kommunene i landet. De siste årene fylkes- og kommunesammenslåinger har hjulpet oss et stykke på vei. Men siden noen sammenslåtte kommuner har gjenoppstått i sitt gamle jeg, må vi nok holde på en god stund til. Heldigvis er dette oss helt i tråd med perspektivmeldingene, ambisjonen om at flere eldre skal stå lenger i arbeid. Årets middag er lagt til FN-dagen. 24. oktober 1945 trådte FN-pakten i kraft. De opprinnelige 51 medlemmene, Norge inkludert, opprettet organisasjonen for å sikre freden og unngå en ny verdenskrig. Og som det står i pakten, å vise forståelse overfor hverandre og leve sammen i fred som gode naboer. Ser vi oss rundt i verden, er dette ord som vi i høyeste grad også trenger å høre i dag. 79 år etter. Verden behøver mer enn noen gang at vi møtes på tvers av ståsted og bakgrunn. Også her til lands må vi stå sammen for å motarbeide splid og splittelser. Et arbeid hver og en av oss kan bidra med. Stortingspresident, for å avslutte med noe svært velkjent for deg, før du får ordet, og den kortreiste elgen fra Gudbrandsdalen kan nytes. Vi har skjønt at du regelmessig går dagens dont i møte akkompagnert av Tina Turners store 90-tallshit. Det best for å få energi og motivasjon til en lang dag. Jeg siterer gjerne stjernens klassiske tekstlinje og synes at hyllesten egentlig kan gå til hele Stortinget. You're simply the best. Stortingspresident, jeg ønsker meg enkelt representant varmt lykke til med alle viktige oppgaver som skal utføres til beste for land og folk og utbrygge Stortingets og fedrelandets skål.